God morgen, at sommer. Og hjertelig velkommen. Det vel møtt i morgen. Det er hovedlåt, Ordentlig. Her er så kunningarfondron om at jeg ikke følger at lese. Eller følger lese, orsaka. Og jeg får lukke å si hva det er skrånne først, og se noen år, og så har vi noen grønner året, og så vil vi flytte til å spyrja, til å håpe at vi er. Eller til å prate med de som stand 18-4 til, ja. Spyrja nærmere til det som er sagt. Jeg får så at jeg har året nå, og så får jeg at jeg dukker noen hjemmesøgene til at jeg ikke noen. Så jeg kommer Lydia og Sissal at greie fra om noen kanninger av lesevennen og leikloten som lesingen hever og av malmenningen at kjøre bøttene. Så for Ivan Niklasen. Jeg ser noen ord om leikloten kjøre kringkvarpene. Og det er jo kanskje, ja, i samband vi ta avvirkan som strøymingar tjenester heva. Hesa her enske strøymingar tjenester særlig som vinter mer på seg. Hva avvirkan heva til og førska lesing. Og at han altså får det høy til å skifte år vi stidtakerne til verkatlanda og kaffe og en latterbit vil jeg få. Og jeg har valgt å sette fokus på lesing og lese AHA. Tog lesing og lesvener har jo så allstående tøtning for åken som einstaklingar og som følger som tjå. Jeg har støttet en bokasavne til veker gå minner i mer. Tog min egne lesehove som har vært og stadigvæk enormer. Han var vakter som baden, og bokasavnen av tvørere har åpnet en nødgjør heimer for meg. Langt tar jeg ved 28 nødgjør gammel. Og det har fyllt meg, som sagt, det dyra bare førninger har fyllt meg hele livet. Men lesevenner kan ikke som var gjort for 5 år siden, og kanninger, vise tyvärr jag förenkar läsa minne och minne. Och eisen väl minne om att samarbeta vi läsevännerna från folken i Irland. Men så ska jag säga att och gott och positiv komposur läsevänner kan inte. Mittel anna te tillmälne som och hosgodne som ligger 18-4 hetta attach. Det vill säga eisen att og at det ikke noen littor peitjefinker. Før jeg lesa skal varpa ljósa lesing og tøtningen av at lesa. Visa og kanskje kveitja av for å lesa. Visa dørgripnar som finnes i bokmenten. Snur ikke om at jeg og boken en chans som jeg har hørt en skoleboka bør sida. Og at det venter seg til alle føringer. Små bøttene som er hjemme til foreldrene og stående. De unge som er ved ute i livet. Tilkommen og halvkommel som vi selv. Og så til gamle av Edsheim. Alle føringer. Okra mål lyte og under stor truste fra Øremalen, tog det så tøtninger mye at varpa ljøs og teka hånd under mormalen. Det er ikke selvsagt at dere, og så langt fra, kanskje slett ikke at dere mekner at halda mangar og mali om dere ikke gjør. Mali okkara til dyra bart, og dere eier gåvitte og verja det. Gåur leseførelage et tøyande ambo til enstaka menneskene. Det er jo fortretten for å kunne lære. En fortrett for å kunne fylle vi og 18 000 henter, bare i førjen og utenlands.
Og i bókmentum søker okkur vitan innan imisk økje, og innlitt og i mange vidskift og livsins. Nevna kærleika, sorg, trygg, strøy, mannaløyv og lagnar. Og leseførleikjon jo barlaston. Leseførleikjon og bókin. Barlaston fyrir tjati einstakka at velja livslei, yrkeslei, at luttaka i samfellskjætsjon og at seta seg inn i livsins mange vidskifti at vera heimsborgare. Og vi har tørva av være mynter og hessar dørgripper. Det ikke sjálvsagt. Leseførlegan hvers grundarlega uibore, og skriva i året som tog bedre hver einstakur av okra leion hever sjálvsagtan rett til at okna seg. Og sjálfur kan jeg jo ikke annet enn fegnast hentan førlegan, som åpna i mer dittnar til laknarbeid, og som daglig gjør mer førleika til eisne som landstørsmøver, at leita meg vitan og kunna meg om det som hender av økjen. Og til eisne hese førleiken som gav meg det besta i løyven, gjør noen bókana, lei grundalei under troarliv. Og så forretter hun at kunna seta seg ved en bók om til dømes liv og virke til øre mennesken, personer som har slået fire bei her i landet og utenlands, om troarliv, om heimsøvna, om frambor, men eisne om minne bjerstar tilbor. Og så fikk ni sier selv at ikke minne møvleggene som kom til atelier, bøtten og badnabøtten, her var at mennast gjør noen lesing. Det er helt fantastisk å oppleve. En sånn frakt at suttja og høyre til lesa, sier fra og bonast og suttja hvordan lesingen, hvordan det som lesingen gjør myntar til. Jeg vil lykke takka öllum som hava og avhaldande framleia tilfær, skriva bøker, tuja, gjøre sendingar, og vi åren og myndun varpa ljós av tilverina. Og så med hjertans takk öll tid som i aktiv pastor av hessen avtagen. Før jeg lesa fevner om mange tiltøk. Fyrsta tiltaket at dere det, ta liver, avduka samleika og heimasøye. En heimasøye som vånande verur kommande årene, midtøppel for kunning og uiblåstre. Og heimasøyene kan du kunna det om hva du kan lesa, hva du kan lesa for tunne bøttene, og om tøtningen av at lesa. Og heimasøyene bare greinar og filmsbrott. Du kan høre om rithøvendar, tøyarar og folk som sier fra sin leseoppleving. Atlan reisene kjipa for tiltøkken her folk kunne saunast om lesing og imisk og nøtjon. Bare ta det snurr om til faglige lesing og til gode opplevingar som åker lesere kunne hava saman. Og i neste vike vil kveitingar der for skolabokavørar ur ötlen landen. Her heser kunne få kunning og uiblåstor til tarra sera tøytinga mikla starv. Så alla kanningar vise at skolabokavørar hava avgjørande leiklut og at mila bøkur og stimpra lesihon tja bøtten. Sætne færa og under rithøvundavitsjaner her dæstånar, og skolar får høy av bøyletja en rithøvund av vitsjan. Rastevna for startfolk og dagstånar verer om allmenning i reisneskrone. Lesing vil eisne parter av læraradøvnen kommande år. Og bogadien i november vil eisne eit hattarpunkt for førje lesa. Några stånar og felur gjør eisne mannkar om hetta avtætje, ikke minst kring varp førja.
För jag läsa för att mynta skrona fra kringvartnån. Och det här så att höra Ivan Niklasen stjaura i kringvartnån, greia nerifra. Så sagt, för jag läsa för att sätta därskrona runt om landet. Och i öllum fören kommande årene, tror jeg, 4-5 årene, kanskje mer. Hatta var nok det som jeg atla jeg sier, i første omgang. Men årene gjør vi året til Lydia og Sissal. Så ferger jeg avduka noe heimasøyna før jeg leser, og så ikke et filmsprøtta heimasøyna. Gjør så på. Arbeid som lærere og skolebokavører i skolen med Løgnen. Hei, jeg heter Brittna Gård. Jeg arbeider som lærere og skolebokavører i skolen med Løgnen. Det har vært utrolig nok å si, ja. Jeg elsker å lese. Det har gjort som jeg var helt lite. For at jeg hadde snukt mine boker sammen i skolen. Jeg har alltid lyst nok på kveldene, da jeg pleier å sove, og da jeg skal slappe av. Men kan man jobba så läser man ofta mest för botten och vi läser nog för att ta vatten ungdomsboken som kommer ut och bakåtban så jag vet att det kan välja botten. Min uppgåva som skolebokavörer är att hjälpa nämligen att finna de rätta böckerna, att göra dem hur att läsa och att läsa mer. Och i min arbete som skolebokavörer är det särskilt 3 ting som vi lägger detta, att hjälpa nämligen vi. Och det första är att finna de rätta böckerna. Därför textas det mot damer. Ska det vara en stortlig bok? Ska det vara en spännande bok? Eller ska det vara en faktabok? Det nästa är att finna ut av vad läseförlägen är. Ta biet att läsa av bägpermene, för jag vet vad boken handlar om. Hvis det är fler än 5 år som är tro på tjadamon, så finner jag en nära bok. En ung hetja stryser mot rom. Tår du att fylla Decimusse, ta i han i ver tidsen av ronsmånen. Det tredje är att göra boken en chans att läsa mellan 20 och 30 sidor och är nämligen gör det av om han vill hålla fram och läsa eller ej. Ett annat som vi hörde gott är att läsa samma. Då nämligen att välja att ta som boken att läsa och ta sig om det som det har läst. Och ta hjälp på hur det skiljer det som det har läst. Tack för att du skriver Anna i det var snart för första för. Vi vånar att du försöker gå över mina lånderna och att du först att lägga när Oka förstår. Oka, det var det. Det är efter kan man gräta tillsammans så det är några personer till att bättre och ta. Så det var Oka. Ja, Oka. Vad är andra ord känner för det? Ja, tröst. Det som är tydning för mig som skolebokavörer är att nämligen känner sig väl så det kommer bokasamlet och att det är tårar att spela med hjälp. Ja. Har du upp här? Yes. Som fagfolk så det ser hålet av Jens Arena som 3 landstyrsfolkare att när Rigmor Dam och Honne Jensen tycker ont vid världskatlan som har till ändamål att främja läsning och gåva läsvänner. I färgen samband med från fackfunktionerna är det stort för samband med läsning och malförläggare. Och i förnäma vi några ursluten från läsarvannarkanningen som var gjort i Trimon och Arken i Folkaskolan om årsskiftet 16-18 av Lydia Didriksen, Tor Kjellbro, Marius Iskarsson och mig själv. Urslutene förde fram till ett uppred vid uppskotten om avtök som en par av grundarlandet under avtägen för att läsa som för att backa störst i det. Bøten til å lære sutt eller synne målmål gjør samskifte ved ånder, gjør opplester, og det er stor tøtning av battene stimpras målslige. Leseførlegger og mål er tatt knytt av hver nøren. Til at 8 målslige førlegger og målfæten, så er lesing bare avkoding
att identifiera det skriva i året utan att skilja texten. Läsning, bäge uppläster och det barnet själv sätten till att läsa, hever tydning till människan av malfärlagan med andra kjölfester i skriftmalen, och genom läsning kommer barn och ung i samband med skriftmalet. Skriftmal är mer komplext än talemal och hever rykare i årfunge. Ta barn läsa eller höra skriva en text, kan det bedre til mal for å legge bæge taleskrift. Vi så å funnet døme om det her, at barn møter ordene okka, som det bare løsning rundt vil lese, og til å ferdig tåse om hva det er mest. Er du omgang til å skrive en tekst for der, så mener du ikke malig av fullgående hatt. Det er ikke noe mye bare å høre om bøten tåse eller vaksen tåse. Du må eisen lese for å åkne det rukt og godt mal til dømes årfunge. Og for jeg mener årfunge, så kreves det at bøten hører år og sutter år atter og atter, og at tørlegger stiger til teksten til å lese, alle dine hakker samsvarende til alderstid som bøtene er, og førlegger stigen til bøtene. Bøtene som leser er lettere ved å skilje tekst og året seg begge tale og i skrift. Det betyr ikke til å bøte om malførleggeren gjør noen lesing, og eisen er bedre leseførleggerne ved å lese nek, og tog har lesevenner tøtning alene motvis lese hekkene. Malførleggeren har tøtning 4, hvordan det enstaka bøtene klarer seg vujer i løvene, og har såstans allstående tøtning for samfunnet. Til malførleggeren er en av hotnesteinen og i sosiale sambanden, utbygging og lovtøk i samfunnet. Vi så til med skiftet. I avnevnte lesevennerkanning, så spurte vi nærmengar om hvordan ofte til å lese, hukkbord til lesing og tilfær, for å få vite om akkurat bøten ung leser noe større mån, så gråere bøten er for at mal og lesefølger mennesk. Vi spurte bøten 4 flotje, 7 flotje, 9 flotje. Det var 1274 nærmengar som tok og lånt, og det var bare store og små skoler ombøyer, og kjønnsbøyde det var jevnt. Så gjør vi neste mynd. Så søker vi til utslutning som vi finker, og det var til at vi søker her bøtt som leser nesten kun det, flere for vikene, flere for måneder, kjøltan eller omkanter. Det kan vi til som leser kjøltan eller omkanter, så søker du til sammen 24% se kjøltan eller omkanter leser bøker i fritiden. Medan 24% av første tverrsteppene her leser bøker flere for kvann det eller flere for vikene. 12% sier jeg leser bøker flere for måneder. Ein tringra bøtten og lesa så start flere for måneder eller meira, medan 2 tringra bøtten i 4, 7 og 9 flotje lesa kjøltan eller omkant i fritiden. En luknande kanning ble gjort i Danmark med samme måned. Spurningene var der samme. Vi hadde færre flokker vi enn det hadde i Danmark, men vi stod utslutning her at ta både vi sammen vi hvordan de leser i Danmark, så leser først nærmere måneder minne enn de danske nærmere. Og i sommer før hun ikke mener å gå helt. Og så sitter her i fjørflatt. En avlegging av å lese lydjo, det kan være at jeg omkant til å komme og lære å lese flåtende og reie. Avleggingen er til å lese sent. Leser du sent, avvarsker det ikke hun til å lese. I øten læregreinen er nekva lese, eldre bøttene gjeras, troplar over teksten. Begge setningsbyggnader innehald og år vil torrførere, og mer abstrakt år kommer 4 og i øten læregreinen, som kommer være tro på å lese om du ikke leser hekkene. Ut fra med andre hesen utslutton og PISA-kanningen vet vi at det er en stor variasjon mellom bøttene i førjen, og en stor part av okra bøttene ikke har ment lese hekkene. Hans lesing er et ampo og veveren inn i okra fleste læregreiner i skolen. Innskjer vi at gjøva bøttene gode målleikere og førleikere, begge målslige, faglige og menneskeslige, så eier vi det gjøre som det blir sagt i Nomsva-atlanen, at nærmengren skal holdes til å lese negv, begge i skolen og frem i tjå. Nå er det alle førjer som nevnte i sin avtalen om førjer leser som førjer bakkastøtt. Og hvor til? Jo, det er som 4 mynter vi gjør å lese i hovujere, og uten hod til lesing kan det være tro på å lese nok, så vi får lese hekkene og lese glede. Hese henger sammen. Lese glede krever at av oss lese hekkene, og for å få til må vi lese nekv, eller det vi kan kalle venje. Men dette må gjøres vi 4 lite for de enstaka battene, ans for tilfellene og omstøvene. Og for å bli sånn klokere på omstøver, så setter vi til lesevennerkanningen spurningene så at vi finner svær og på noen uthørtslige spurninger, men eisene finner vite til via som kunne peke og komme frem etter mot mulighetene for avtøkken, som kunne være videre bedre hoved til bøttene å lese. Jeg får vise noen utslutene av dem og greiningene som tekker støy i tuttleikene, hvordan ofte bøttene låser og hukkbord lesing. Hukkbord er grunner og utsakner som heser,
Vad huxar du om? Det huxar om läsning. Men damer att läsa, jag har det cool att läsa, jag har det tjejligt. Jag lär mig vad att läsa eller jag hatar att läsa. Hesa greiningarna var grundliga under huggborn. Du kan det nästa. Och hesa greiningene så bölkar vi flockar, hela flockar i skolan ut för att ha huggborn läsning som här och så ofta till oss. Urslitene för den region flockarna som var vi i fjärde satt och nu flock hes. Hvis vi kører videre til neste min, så kører vi nødvendig flokk på sjur, til huggbordet var bare vanlig. Så det var lykke som, det visste ikke nek hvis det tar vi, men vi tok også fjord og satte flokk. Og vi har nevnt flokkene her, topp tutje, det er litt tutje flokker som ligger til topp, vi må lese tuttlager, hvordan ofte det låser, og huggbord lese. Så har vi det eneste tutje flokker som lå i båten, vi må lese, og huggbord. Og her skulle vi minnes til at det hele flokker, det er ikke en stykke båt, men det var flokker som lå i båten i mån til huggbord og tuttleika. Greiningen av flokken og lesetutleika og huggbord viser at det er store måneder hvor huggbord er galtende i flokken i mån til lesing. Og vi finner noen avhåverdige urslut i kontikken nærre etter heimansyn i malmenning.fo, men jeg får lykke å nevne noen av dem hvis du kører neste slide. Så en riktig av urslutten som ligger ut her, og jeg får bare nevne at noen av dem, men med annet så vi til at det er noen faktorer som er helt imiske for disse flokker som ligger bort eller topp. Med annet, hvordan ofte det er færre bogasavne, kan jeg si at det er flokksmåner av hvordan ofte disse flokkene færre bogasavne, hvordan ofte det bruker ensk år i stedet for det førske, at det ikke kjenner det. Vi søker kinsmåner mellom bøten, vi søker mån av hvordan jeg bøker til eier hjemme i heimen, og hvordan jeg tog til å bruke spille telte, telefon og tablet. Gjens der ikke bøtten jeg brøtte senest i årene og talte til det verden, hun bjør bøtten underholdt og opplevninger og rikfer. Jeg har sagt at det avvarska lesevennene til bøtten, særlig i fritiden. Til åkken her i førjen, tar det ikke bare tøyen som fer fra boken til talskilda tøkne, men det er eisende tøyen som fer fra førskolen til åndemål. Urslutene viste at 28% av bøttene bruker ofte eller ser ofte en skår, til de mangler eller kjenner ikke det førskår. Om hukt være at en skår malnuslene og lesetutlegger, så sast det eisende av en av hesen grafen her, at de bøttene som leser nek, de bruker ikke en skår ordene lukka nek, som de som ikke leser. Og i mån til avtaket som fra bakkastøttet det, så kan det være avhåvert å suttje at det sast atre i flokkene, at her som det blir lyset for bøttene og annet for i skolen, her har bøttene bedre hod til å lese, og til å lese eisende mer. Nu går det her neste mynd. Vi suttje at det måner at de leser mer for den bøttene, som ligger topp tutje, så ligger hesebær i slutten sammen, i mån til hest. Så jeg gjør det av mån, jeg vil lese bare selv og for gjør. Ta i tølene være sammenbåren mellom bøttene som sier seg lese nek ved fritøyene og de som ikke leser, så går det neste slide, så sas det ikke Taimon som leser nek, så går det 18 neste. Ja. Så sas at Taimon som leser nek ved fritøyene, så leser foreldrene i eisene. Det vil si at de bøttene som leser flere for en vikene, her har foreldrene i eisene lese hjemme, og i mån til litt. Så Taimon, jeg må ha en annen slide der. Kan du prøve hva for her? Nei, bra. Ja, det kan vi ikke. Men det går så sast til ham, så bakker etter. Så sast her i kanningene, at Taimon som leser nek ved fritøyene, her leser foreldrene i eisen. 46% av bøttene sværer at foreldrene leser hjemme. Så Taimon som ikke leser, er det hele 26%. Eisen sast at de som eier nekva bøker hjemme, de leser ofte flere for en vikene enn de som eier få bøker. Til jeg bakker etter. Her. Ja. Fra kanning som vi gjør til hjemme, så vet vi at det er måneder av hvordan jeg bøker er i førskolen hjemme. Hvis du finner det her frem som er tverrsnøkken, er det bra? Nei, etter. Himmel. Nei, himmel. Her. Vi vet at det er måneder av hvordan jeg bøker er i førskolen hjemme. Vi har spurt hvordan jeg bøker, badnabøker er her hjemme, og det er hvis vi lærer tølene 15-20% av bøttene, her som det eier minne 25 badnabøker hjemme. Hit har vi dette hvordan jeg bøker er til vaksen, så hvis vi lærer hesebær tølene sammen her, så er det eisende rymende noen familier, her som det er få bøker i hjemme.
Og vi vet at dette er i samband med hvordan jeg årbøttene dottet, at det var helt pikkelig. Kan ikke lese ved noen vurste så at det ikke bare at en seg ikke nærmere kan lese løy i hodet, men eisen store måneder er å lese i hodet og i ymse flokkene. Og at lesingen tirsdag bare var en skilta over tenkt av skolen, og ikke langt nærmere som er selvsagt, og i nærmere styrte seg stunder vi. Nøyet er at hopperen til lesingen har vært tenkt at hodet, glede, innlitt og vitan, er særlig dette er lagt av for eldre nærmere å lese av hodet, og at lesetilfeller er kommet. Og i følgende ofte en troplegg jeg vil ikke ha urslitt at stålokken til at jeg skulle settes i versk. Men alt som er verre enn ikke ha urslitt, til å ha urslitt og ikke gjøre noe vitt. Tog gjør det ved oppskott om at jeg grunnet i ørstinnende urslitt, til urslitt i seg selv og gjør om gammon. Oppskottene snus jo møvelig atøk her er enda målet ved å skape en bedre lesementer i førske samfunnet, og som helt er ljøs for varspa å lese glede i allmenne romene. Og det er bare gjørst det at landstyrsmæren forteller hva glede han hever ved å sitte i bokassånden som bad. Oppskottene våre med landa miling og kunning om lesetilfære, omvis bokassånd, bokasøler, forløy, kringvarsp, allmenn lesetøk og løsninger atøk i allmenne romene. Ikke vil jeg en patla løshet og som kan huise og misavne tilfære så det er lagt at komme det til øtlen. At ikke vil eisen at orska var sett av til at helskilda tilfære patlar som bøten bruker det. Så at bøten har føres som firemynd, de har engsten rående som nå er, og vi kunne løse det som er føres i minnelodamal av dem til helskilda milen og patlen. Tog jeg fektast om at nekva høsten oppskotten til atøk er noe sauna under ivskriften før jeg leser. Spurningen vi sett i lesevannet kan ikke være lese førjer, og ta en støy tid i bøttene, og uslene våre til lås ikke selge nek. Nå er det gjør vi det øvått og sier førjer lese. Til hoa litt, og takk for til alt, og nå forlyder jeg greia fra om til lesende mennesker og hva bøker og bokmenter kunne gjøre til som mennesker. Jeg får si jeg synder om hvor vi leser og tøtningen og lesen kjører fri okken som menneske og samfunn. Fagøtje, lesing og lesere er av vifemt granskingarøtje, nekv er granska og kanna innan øtje, og tog er dyktargå vidan til kjells. Først skal lesevennakanningen, og samsværande kanningar gjørdar i London utan okkon, benta allar og at her er foreldre, er utne lesare, hava flokkar og lesa dulia. Så start ber til å sia at vi, begge foreldre og lærare, er tøyande firemynde for bøtnokkara, og hava stora averskan av hoen tja taimna lesa. Og ta er eisne sagt at vi tar stora averskan av morgendagin tja bøtna. Vi, og ta meini er begge vaksen og bøten, lesa vi imsun endamalon, men i høvesheiten tidjas granskare vera samter om at det er særlig av tvertørver som styrer okkara lese i hoe, og der er du innskje om at tilokna okkom vitan om heimen som vi lever ui, og hin er å få innlitt ut her å være menneske her av folk. Men ikke så skolabøker gjør okken innlitt og vitan om tann itraheimen, så gjør skallskaper okken innlitt i okkara innara heim. Og i jøgne skallskap kunne vi lese om hvordan ånder liva og oppliva, og hvordan de hugsa og føla. Hetta ber bæra til i skallskapet, tog jo verilige gjeranstenen slipper vi ikke inn i høtte og tankarna av okkara medmennesker. Hans Jørg Hår, professor i nomsfrøye og fæverfrøye av Institutten for pedagogikk ved Oslo universitet, sier at ha i bøten, spela og lesa søver, så vukka og menna de samleikene. Han jaunsetter spel og lesing, og meter hese som kjenslelig og moralsk kanningarum. Og i hesum kanningarumum ber til a vidgjera og endavenda opplevingen, og a varspa ljós av hendingar og løndarmal som heva uisa sterskan mått og kjensler og en symbolskan hått.
Det vil säga at i hesson tidsesaimon som spel og søver jo skapa, ber til tja okkon a finna samsværande hendingar og i okkon hever vært fire. A grunda der, a skoa opplevingarna ur institusjonarhotnon og a få bedre temarhalt av fløktonkjenslun og kanskje at ledja svar. Eisne kunne vi lese om støver og omstøver som vi kanskje ongantur sjølve koma ui, og korsne megna vi a kjenne okkon atur ui tui felags menneskelige. Vi får innlitt ui at vi som menneske er imisk, hava imisk kår og ymsa forstreiter, og såleis kunne vi læra om okkon sjálvi i jøknen ånder, læra a skilja ånder og er i ørvise enn vid. Lesingen kan såleis støypa okkara sannkjenning og rymka okkara hukbor og fætan av øron, tog vi gjerast tilviden at vi er jo ikke ensmødl, men at vi som menneske høyra til samme fellagskap, tog at vi kan skal liva i ymsum samfellet og hava ymsar tilværsrett. En annan granskar og professor vid samme universitet, bokmentafrøyngren Per Thomas Andersen, fer så lengt som å sia at det demokratiska samfunnet at demokratiska samfunnet skal være livlige i framtiden, så all nøyot at vi menna okkara innlivingar evne, så at vi førfyrir a føle etla samkjenna vi okkara medmenneskjon. Tog vi ikkje til, så syndras fellagskapren og tålsum i okkara middel. Sambarst Hår og Andersen det tøtninga mesta, og i lesingen hever a djeva okkon innlidi i okkara egna dype og voiskikni ut i heim. Takk for. Ja. Landsstyrsmøver og gode samkomma, takk for høve at kunne sia några år kommer vi inn i kastet, nå til for under et så tydninger mye avtak som følger lesa. 4-2 dømen syane, klokka var for en minutt av midnatt, den 15. september, led Disney Plus opp syna store strømingtjenester i Danmark. Led være opp for filmen og sjånvarsrøven og underhalsrøven og så framveis. Og i stor støyle har var over 1000 titlar jeg velger i. Og det gjør det til det her man står gamsle som er sett sammen av Disney-filmen, eller Disney-samtalen til Pixar og Marvel og Lucasfilm og så framveis, National Geographic. Det kostar 9,5 kroner om måneden. Serfrøyngar halda til at det en aggressiv prispolitiker, all of sina prispolitiker. Tenker man et årskjall, så kostar det 94 kroner om måneden å slippe inn og njóta alt det her. Og Disney Plus fer altså kapping vid det som vi jo vid er frem av Lundan, og sånn urgen her. Vi har HBO, Netflix, Amazon, Apple, YouTube og så framveis. Hette bare början. Disney bare ein i røyene. I naston vanta dei at, eller vita dei, at Warner's Media kommer marknaden. Så gjerne kommer en rise som Google, som eier YouTube, og så skal Facebook eisne gjøre okkur vi alle sine ørande opphader, og kommer helst eisne av strømmingmarknaden. Så vi synes at perspektivet ørande opphadnar i eisne ørande. Disney for å bruke milliarder av framleia i 2020 bare til innovasjon, 6 milliarder, hakkande til 12,3 milliarder i 2024, Netflix bruker 6 milliarder, og allei sålei ser tanverleiken ut som vi så eller så livet i. Vi opplever altså snøkt sagt at det har vært fyllt og stappa mer av utlensken innehalt inn i okkar gerande sted. Nøkker husarhalt i Førjun har 2-3 strømmingtjenester. Vi vet at i Danmark tallet opp på 5. Og man kan sjående si at det går for brukeren, det går for okkar som damer filmer og hver det synen. Men hette vi sjølvande avvirkan okkar mentan og okkar mila nusle. Døgnet hever bare 24 timer.
Hva skal du bruke tøyene til da du sover, arbeid og være til fritid og utdriv og i skolen og hva det syns. Man kan spørre, bruker det tøyene til å lese? Jeg hadde et avtale her i dag, et tegn om at her må vi sitte inn, de bruker, altså Milan Nordsland under så stor trøst at de leser jo ikke sånn som vi hører her i dag. Bruker det avtale til at være av føreske Milan? Nei, heller ikke så nek, tog at Milan trøst så mye størst, at okkara yngre brukere tar færre ærestand i stor mån, til mest de eldre som trygg mot i okkon. Tog hent av å sikna i flow-altan av utländska films- og sjåmarstilfælder hon skålar inn i okkon fra store altkjøva strømingtjenestene. Og til hever sjølvsagt avleggingar, til det langere inn i nøkron av dem, engst vinner meira fram, malføre selger seg bøtten og ungen skeiklast, tar en mila nysla, så som vi oppleverne, av en slukkesle at det høyra nastan bare engst. Og her folk av baden øysten sier at eldre badnagarsbøttene tåse alt mer engst, ta i det tåse om spøl som de saman om, et med Counter-Strike og anna. Det merker at de saman av enskån om positive opplevingar og kunne tåse om nega som gleder et med spølene, og sjåvan det smittar det her iver og andre vidskifter i malen. Kommer det ludsinder langer opp i årene, opp i skolan, så en av de store synderne her. Tog vi i telefonen vi jo om alle samle tøyene. Det her ikke noe som du veler til at hava, ok, nå skal jeg for å bruke min telefon. Måtvis til dømes at jeg velger for å lese, jeg velger å lukke av, jeg velger å sette ned og lese en bok, og så velger jeg annet fra. Her det av alle samle tøyene. Mila gransking viser at viser at just her vi av alle samle tøyene, jøkken ferdelefonene, hever så og medlemstående tøytning. Det særlig 2 mål som granskingen hefter seg vi, at man må vite hvis man skal inn og røkke hesten her unge i skolen. Det det at de bruker det her for ikke å tjea seg, og de bruker det her for å holde samband vi lykker ved sitt nettverk. Det merker at Milan Nordsland blir beina ved noen morgenen. Og du kom ur sånne. Instagram, Snapchat, kanskje okkur helt stort YouTube-klipp. Avvis i skola, under rekord. Jeg har selv, som sitter og sinner mer til jeg til i skola. Så, eller ofte her bein, og så blir det stekka lukka kvar ut derfra, at vi vil høre ljøve av førjon. Ja, men til lukka tjekka okkur av Snapchat og Messenger og så framvis. Tog den aktiva kommunikasjonen vi nettverket så tydningamisen, og hun blir beina veien og to kommer til skolen, og hun tenker dik av seg her. Sykla deg så det kanskje av Spotify eller lærestane, og Mila Granskingen sier at det med et eller annet for å halda krøven fra nutøyene, kanskje av rolig gjeranstene, sender ute til det gjør at det flyter inn og det her. Settna parten, da det kom etter ur skola, dronjen ofte YouTube for å slippe flenna og diska ser AH-malen igjen jentene scrolla på Instagram. Og alle tøyene det her gongt vi Snapchat og Messenger og så litt gongt settna parten, så kommer nottren som den store skiftet i døgnen her i Milan Løslene, tøy 18 til så færre det mer ivet til den store strømingtjenestene som jo i alle stedene, ja. Men hentan ligger alle tøyene ved synere, og hun bimler ved notifikasjon, og nå man skal lykke å tjekke hett og hatt. Den store avbjøringen som folk tar seg om for at nå dem, til å knekke kåten og i sin renslen her, som jeg har skitseret. Hvordan kunne milar, eller skolar, eller lesing, omkringsvekna, trønge inn i et her, prike inn i et her, og gjøre seg avhåverdan, og vi kommande, og i terra. Rensle så er man eisen for å ta seg om akkurat før skrivskifter. Hetta var negra at de tankene vi gjør til okkon, tar vi med denne sjåsette Sætjen, som en tøyndasending for bøten som vi bryr av, og jeg synes det sommerstedjen, og som nå kommer å skrønne atter. Hvordan kunne vi skapa et eller annet milarum
her man først bare kunne ta seg sammen om akkurat annet enn tilsibingar til koreanskan hiphop, eller TikTok, eller akkurat ungdomsomkvarv i Los Angeles. Det lukket som okkara endamål og okkara vi hissen her arbeiden her. Tog vi sutja at alle samletøyene at de her som eisen undergransking sier, bøttene, de leser minne, de tåser minne, og de sover eisen minne. Tog jeg her bant vi hånden av eisen i sågkammeren. Vi har ikke tenkt ljósen, bare trustet en knapp her, så du avangsten. Ja? Og det nok så hovedkjent hos i sin samband eisen at stjåren i Netflix sier i april 2016 at største kappingarneten til Netflix til svåner. Sleep is our competition. Og det som vi sutja karvan eller lukka som vevi av tid her at disse tøknelige brøydingarna og mentanlige brøydingarna for at lise brøtte milavenarna som så atra mentana brøydingar vi okon. Hvis vi helt kjøtt for scrolla jøkken søvna til okon så kom ut på Kjealtrus. Nu hørte føringar kvann annan kunne ta seg saman og hørte eisen omheimen. Ja? Sjån i Fyrefors, den næsta store mentana brøydingen som størst av brøydingen av loftmiljøysen. Nu sutja føringar kvann annan og kunne sutja eis kvann annan medan der ta seg saman. Boar hesa brøydingarna hadde stora sauningar med i vissar. Den trea stora mentnabrøydingen, hon hende nu. Vi kan ikke se det så precis år som Kjealtrus og Fyrefors. Netflix kom i 2012. Apple kom inn i Sverige i halvt år 4. Disney åpner Danmark nu i 2020. Men det som hent sånn til marknaden for film og sjånvapp vis tøknelige menneskene globaliserer over, og han kolvelter mila nuslene. Det som vi nå sutja nå til strøymingen våren global, det vi sutja alt som Hollywood og her bjåa. Men vi kvørst ikke høyra etla sutja føringen og is nere. Her ingen referansa til det føreska samfellet og til nødje milanuslene som strøymar eller som fløymer inn i Irak. Det hender altså sjåan tvei ting. Vi nøyta minne tog å lesa. Vi strøyma utlengst og her vi høyra vid utlengst. Og fellesskaperen som oppstendte jøgn og milen, hetta var saman nega førest eller akkur som førest, han eisen i vanta. Den her kapitlen om milabrukaren gjør til føringeren brukar minnetøy og på føreskar milar, og det som hese milar har bjov om føreskar mentan og samfellas vidskifte og siarv og så framvis. Og alt det her ombor etter munnen tidsje til største mentanlige avbjørelsene det senaste mange årene. Om du ikke hever noen førest av det saman hvis det viknar, hvis du ikke hever noen førest av det saman i en mila rume, så viknar savningarmeien og i det føreska samfellan lujande. Det kvært det vi egentlig felas Det ikke nekk til hva vi kunne gjøre med en strøyming verleggan. Vi kan elska seg noen som vi kan stande her og gjøre. Vi hadde ikke visst bruka sånn ekva tog på det, men det som vi er nødt til å en eller annen hatt, å sette en mennelige tilbygging i versk, og tog ekle feien om at landstyrsmæveren setter det her og at i versk at førje lesa. Vi til kringkarpen skulle se om det stiger punkt til, vi at varpa meir ljós og skallskap i kringkarpen, det var listene trutja skallsøver rektelig i kringkarpen. Vi kommer til å hava en bokatott av skrånne i kringkarpen i hest. Og vi kommer eisen av annan hatt som eisen her merkja badna øyne til åkken rektelig at gjøre varst vi at førjer skulle lesa meira. Vi har til kjøpt rattene til alt Astrid Lindgren-universet, 12 røyer, vi ødelen tog som teger, vi Pippi og Rønja og Brun Leivhjert og oss framveis.
Og vi har rønder vi at været her, varpa ljósa til jøkkenen, utvarpet i hesen for noen, så det nega som beina vi smettar av i våra bokhandlar og i våra bogasøvn og anna tøylig. Det har vi større etterspurning etter slukon. Til bøttene har vi vært i samregning om vi den amerikanska legetøys risan, som Hasbro, om å kjøpe rettene til det som Peppa Pig, til Gullig Gris, halt heter det danskon, og Fireman Sam og ånder. My Little Pony vi det gongt vi. Vi gjør det simpelthen tog at bøttene her til av strømmentjeneste alle sammen tøyene. Vi opplever det fra foreldrene som kommer til oss og sier, ja, men kan ikke mer litt ute fra oss, vi legger ting ut, men så kjøtt vi i oppsettet av okkara nøgt av et noe My Little Pony, eller hva det nå så hittar det vi av hesten her, og enskom mal, ja. Og det behøver ikke engang å leide etter, det fløymen så stor at han alle sammen tøyene. Så, her enda, det så omedelig områdende at vi megna varveita og styrkja en førest milarum, basically sånne bøker og lester, men det hele tiden rom her vid omkursvekna kunne være felas om at ta seg førest, om nega som felas fyrir okkon. Og på den måten eisen vi kunne samskifta av føreskon og føres vidskiftet til ta for å stimpra savningar med ina. Men vi under høren truste, og vi jar bjóa i 15 ungom velkomne i kringvarpe, tui at det et tøyme som fer fria reiser etter ungdomstilfær. Kringvarpe skal være understøvkjerve, vi får være tekniske hjelp og redisjonelle vedlegging. Het en stor verkatland til okkon, men til simpelthen tøy at vi må røyne at toa til unge innatter i at førest milarum være felas om noe vidskifte. Vi klarer ikke kappast vi strømningstjenestene i veve, men vi nøyast å være ambitiøs, vi tar ikke annet vel, og vi nøyast å ta det innatter og gjøre dem høve og vittjere en føreskan verleika eller andre evne urfra en føreskan samleika at gjøre dem okkur førest å være felas om. Tui at om de ikke lesa førest eller høyra førest jaunan, så mentan ikke okkur snøkt sagt og i vanta fyrir at vi viska lydisinter meir ut så lojant. Så tog det så utrolig gledelig til sin tid av gang til i det, og jeg vil en fyrir takka for høve at slippe å ta seg i det, og så vil jeg innse at best i etne vi hese verkatlandet som så sera tydninga mykje for okkon ødel. Takk for det. Flott. Takk for til vår, Ivan. Og alt som har vært aktiv i hessen. Jeg vet ikke hvordan du skal gjøre nå. Kanskje onker sitter vi onker opplagt og spørner ikke. Så endelig jeg spyr. Her på Ivan. Han ikke finner for opp. Men hans muligheten nå å bruke å komme til tøymann, eller hva skal jeg ikke være der. Jeg skal lykke takka for at du finnes mulighet å være her. Det er alltid fantastisk. Og avbitvareisen, jeg tar ned rundt her. Her, akkurat for her. Ja, det her. Så la dere bruke disse konabløttene til at spyrja. Spyr til som kanskje vite svære, eller som går under svære. Jeg hadde vært utrolig avhørst. Kanningene som dere hørt om. Og refleksjoner til Ivan. Jeg har nok hatt det at spyrje ut fra. Så hadde det ikke fra meg, ikke bare fjellmiddag folk, men det er folk som avhører for snøysen. Og det går spyrje i morgen at dette økja. Du ser det? Gjør vel ferdig nå først.